spissene, for å kalle dem det. Savarov og Belanov. God ball til Rodionov. Kommer de bakfra, det har jo en enorm løpstyrke. Det farlig. Og det Torstvedt som ikke greier å avverge. Og det 1-0 til Sovjet. Og skåringen kom det Savarov, så vidt jeg kunne se, etter 15 minutter. De får det her. Kommer veldig lett til. Hopper Belanov opp og via Torstvedt i mål fra Savarov. Vi får det hele om igjen her. Det Rodionov altså som kommer lett fram på venstre siden. Og 1-0 etter vel 15 minutter spill.